Stavanger er så mange ting. Stavanger er Breiavatnet. Stavanger er smale gater og smau med små butikker. Stavanger er også torget, hvor det bugner frukt og grønnsaker. Og Stavanger er havna, ofte med flere båter enn du ser her. Og Stavanger er jernbanestasjonen. Og før i tida var dette kanskje det første møtet mange fikk med Stavanger. Sånn har det vært veldig lenge. Det er nesten 80 år siden den første baneplan om en jernbane mellom Østlandet og Vestlandet ble reist. I mange år ble det kjempet drabelig om de forskjellige linjealternativer. Inntil kravet her vest var seiret, og Sørlandsbanen ble bygget. Banens framføring ble forsert under krigen, slik at det nå er ubrutt forbindelse mellom Stavanger og Sørlandsbyene og Østlandet med Oslo. Jernbanestasjonen i Stavanger er fremleis den gode gamle fra jernbanetid. Det er ikke lenger siden enn at de fleste enda husker den smalsporte jernbanen som forbandt Stavanger med Egersund og Flekkefjord. Vi har med hensikt tatt med disse bilder av den gamle stasjonen. Bilder som vil få historisk interesse når den nye jernbanestasjonen om noen år vil bli reist på den gamle grunn. I den nye jernbanehallen står det et gammelt smalsporet damplokomotiv. Lokomotivet startet karrieren på Vossebanen i 1883 og ble pensjonert i 1944. Da hadde det gått på jernbanen siden 1904. Breiavatnet er ei perle i Stavanger. Omkranset blant annet av denne flotte bygningen, som på 1800-tallet var en pikeskole blant annet. Og på andre siden ligger Stavanger sitt første høghus, Hotel Atlantic. Det ble ferdigt i 1952. Vannfontenen er rimelig ny, men musikkpaviljongen stod ferdig i 1925. Like opp for torget ligger Breiavatnet med byparken. Det finnes ikke by i Norge med et skjønnere anlegg midt i byens sentrum. En liten fontene, svakes hus, blander seg med vinden i de gamle trekroner. Fuglelivet er et kapittel for seg. Ender, måker og annen sjøfugl setter sitt livlige preg langs breddene. Byens fruer og de små i barnevognene tilbringer noen fredelige timer, mens de noe større barn kan more seg med alt det småpuslet som er eget for den alderen. Parken har vært et fristed for unge og gamle i lange tider. Det er mange gamle bygninger i Stavanger. Men eldst av dem alle er den gamle domkirken som grå og ærverdig skuer ned på alt dette yrende liv som pulserer omkring den. Kirken er byens eldste bygder, reist av den engelske misjonsbiskop Reinald og viet til Sankt Svithun. Foran domkirken ligger torget. Ikke så mye liv i dag, men før. Stavangers gamle, kjente markedsplass er torget. Her har byens husmødre sin vante gang året rundt og gjør sine innkjøp av grønnsaker, frukt og blomster. Her møtes rifylte folket, øybuen og jærbuen. Helt nede ved vågen står fiskehandlene. Med frisk, spill, levende torsk og sei. Død fisk er ikke folkemat, sier en her i fiskebyen. Alexander Kielland skuer fremdeles utover torget og ser at alt går rett for seg. På torget
får du kjøpt fine råvarer. Men det er rart med det. Enklere alternativer kan også være fristende. Her er to av byens løse fugler som lurer på om de skal ha silly fra Gundersen. Eller kanskje heller en burger fra Schapper som ligger rett rundt hjørnet. Og hvis du trenger noe til båten, er det greit å vite at Helge R. Myhre har holdt på i denne bransjen siden 1935 og kan sine saker. Myhre var faktisk en ekte sjøkaptein. Mange av de gamle sjøhusene har blitt omgjort til spisested. Før i tida var det mange andre aktiviteter som foroptolk på kaien. Havnen anløpes daglig av ruteskip og lastebåter, både fra inn- og utland. Newcastle-ruten har sine faste anløpsdager, men i dag er det noe særlig på ferde nede på kaien. Ja, selvfølgelig. Det er jo hele byens egen kjære Stavangerfjord som har klappet til kaien på sin vanlige tur til Amerika. Snart er siste last over rekken. Den kjente dype tonen fra fløyten hilser farvel, og ja, vi elsker, og Star Spangled Banner smeller ut gjennom høytaleren, og forsøyningene går. Der er nok mindre aktivitet på havna nå enn for 50-60 år siden. Kaien brukes nå blant annet til å fortøye veteranbåter til. Rett i nærheten av spisestedene ligger det flere hotell. Det er praktisk for turister som vil være en stund og se nærmere på hva byen har å tilby. I havna tøffer det rundt både lystbåter, dette ser jo lystelig ut, og nyttebåter, veldig ofte relatert til oljeindustrien. Det er kanskje litt dødt i gaden i dag, men kom igjen på en lørdags formiddag for eksempel. Før i tida var det forresten ikke bare folk som spaserte i gaden i Stavanger. Dette var en årlig begivenhet hver vår. Tidlig på våren har Annemor ruget på en av øyene ute i Byfjorden og kommer nå med dunungene sine for å tilbringe noen uker i Breiavatnet. Politiet er straks på pletten for å sikre spaserturen fra Børevigo oppover Kirkegata. Dette er nok en av politiets gildeste oppgaver. Annemor vet veien og vagler hjemmekjent oppover. I Skagen nummer 18 finner vi Stavangers antageligvis eldste trehus. Den eldste delen er fra tidlig 1700-tall. Til tross for tunge tider i 1880-årene, klarte eieren, Fredrik Hansen, å beholde huset. Huset eies fremdeles av Hansen-familien, og inneholder i dag blant annet kafé og restaurant. Søragada har en spesiell klang hos sidisene. Her er det fullt av butikker som driver med alt ifra bøker, sko og klær til neglebehandling. Byens vise fedre, som en gang i tiden anla disse trange bygatene, ante nok ikke at busser, biler og andre moderne transportmidler skulle ta all plassen og skremme livet av det spaserende publikum. Strøket burde selvfølgelig reguleres. Men det er nå bare Stavanger som har bevart det gamle, koselige middelalderpreg som de andre gamle norske byer har mistet. Etter enorme kostnadsoverskridelser sto Valbergtårnet ferdig i 1850. Det ble brukt av vekterne for å oppdage brann i Stavanger. Den siste vekteren i Valbergtårnet hette Tobias Sandstøl. Vi antar at Torbjørn Egner, som kjente denne vekteren, brukte han til modell i historien om Tobias i tårnet.
Tilbake i sentrumsgatene kan vi finne små spisesteder, både med inne- og uteplasser. I Østervåg finner vi også en av Stavangers eldste butikker, Hustvedt & Co., etablert i 1873. Leketøy og kjøkkenutstyr er hovedartiklene her. Vi beveger oss opp til Arnageren, hvor vi finner McDonald's og Kulturhuset. Er det en kontrast, eller? Ja, og så har vi Filmteatret da, den gamle kinoen. En annen kulturinstitusjon er de kommunale kinematografer. Et av de få kinoteater i landet som er bygget som selvstendig bygg, og er et anlegg som kommunen med rette kan være stolt av. I disse byene Filmteatret holder billettsentralen til. Den har jevnt besøk av folk som vil sikre seg billetter i tide. Siden Filmteatret åpnet sine porter våren 1927, har publikumsbesøket vært i stadig stigning. Kinoen er populær som aldri før. Kinokøen kunne ofte bli faretruende lang, men det er jo nettopp tegnet på at kinoen er populær. En får trøste seg med det gamle visdomsord mens en venter på å komme inn. Den venter ikke forgjeves som venter på noe godt. Til slutt er vi tilbake til Torjo igjen, og sier farvel til Stavanger for denne gangen.